Så denne onsdagen skal vi ta med oss litt informasjon, og vi skal levere våre V64-kuponger. Vi starter i den første avdelingen hvor jeg har pratet med Sigbjørn Kolnes, som sender ut tre hester fra sin stall i dette løpet. Alle tre hestene er veldig fine i trening, og det virker som at alle er i utvikling. Han tror at Viking Vabene, hest nummer to, skal være den beste på kapasitet, og melder om en hest som har gjort et fint hurtigarbeid i 25-fart for cirka en uke siden, og skal være forbedret til denne starten. Per-Oling Midtfjell, han har også to hester til start i dette løpet. Tre Sør Benjamin tror han kanskje er den beste hesten på kapasitet, men hesten er fortsatt noe valpete og kan galoppere fra tid til annen. Spor tre tror han skal kunne gå bra for Sør Benjamin. Den andre hesten til Per-Oling Midtfjell er nummer fire Philip Shine CJ, som virker som en travsikker og flink type. Hesten er i utvikling, men han tror fortsatt at det er større kapasitet i 3 Sør Benjamin. Geir Vegard Gunnarsen, han kusker hest nummer 11 Pippis Destibur, som vi ikke kjenner alt for godt. Jeg kjørte jo hesten i prøveløpet, da gikk den veldig bra. Han gikk vel sånn 16-17 fart siste runden, så hesten kan ikke, kan absolutt. Jeg har ikke helt kontroll på hva han gjorde i debuten sin sist, men det er litt kapasitet i hesten, ja. Med på gardering. Ja, det er jo tøffe hester her da, så fra spor 11 så skal det selvfølgelig klaffe litt, men for dem som garderer bredt så er det nok det. Ved 64-2 så kan vi begynne med Per-Oling Midtfjell, som kusker en drosen. Han sier at det er en hest som gjør fine innsatser hele tiden, at hesten nå har fått et fint spor og at de sikter seg inn på en bra premie. Vi kan gå videre til Morim, som Gunnar Austvoll fikk kjenne på sist. Han sier da at hesten var virkelig fin ved den anledning. Hesten skal ha en fin sjanse en gang til, slik Gunnar Austvoll ser det, og sier at det var en del spart i seiersløpet sist. Og så er det Nordby Sleipner som kommer ut på sprint, noe Høytomt ikke tror er en fordel, men på sin fine form så skal absolutt Nordby Sleipner regnes. Jan Ivar Johansen, han trener hest nummer 5 Art Håken, sier at det er en hest som trener som normalt etter det forrige løpet, og han synes det er en av flere som skal regnes. Vidar Hop kusker Art Håken. Vidar Hop kommer ut i V64-2 med 5 Art Håken. Hva sier du om sjansene? Jo da, ja, han synes han har gjort fine løp, og han er vel en av flere som skal regnes. V64-3 så kan vi begynne med hest nummer 7, Rebella Juliane. Jens Christian Brenne sier det at Rebella Juliane blir finere og finere i travet for hver gang, og at sist så kjente han Rebella Juliane som virkelig fin i aksjonen, og var mye bedre nå sist kontra gangen før. Det er en hest som er mer sterk enn speedy, og han tror han kommer til å legge opp løpsopplegget sitt deretter. Christian Malmin, han kusker mye betrodde 2 One by One. Hva sier du om den siste innsatsen? Nei, det var veldig bra. Vi kjørte jo veldig passivt for å gjøre et fint løp, men det løste seg veldig fint, og hun var bra og spurte inn til en enkel seier. Var det noe spart over mål? Ja, det var det. Hvordan har det kjent ut hjemme i trening etter det? Nei, hun har virket fin, og virket som hun utviklet seg hele veien. Vi har tatt en blodprøve for å se om de muskelverdiene er under kontroll, som vi holder på å slite litt med, og det var veldig positive prøver, så det vil si at hun skal være tippt opp. Hva tenker du først og fremst om startsiden i dette løpet? Nei, men nå er jeg kjapp i vei, så hun bør vel kanskje få tett her, og da håper jeg og tror at hun kan lete hele veien. Noen endringer mellom? Nei. 2140 meter voltestart er forutsetningene for hestene som skal ut i V64-4. Vi kan starte med Tom-Erik Solberg, som står i springspor med 7. Nordby Askan sier at hesten ga seg noe for enkelt sist på Leangen, men at så lenge Petter Glittum melder hesten så tidlig, så vil han tro at hesten er frisk, og da skal det være en fin sjanse om Nordby Ask traver feilfritt. Springspor en stor fordel for Nordby Ask. Geir Vegard Gunnarsen, han kusker mye betrodde Rappodin. Hvor Rappodin galopperte sist, finnes det noen forklaring på det? Gikk jo veldig fort, han var ute mot veldig gode hester, så han kan være litt sånn at han kan galoppere, helt stø er han ikke, men hesten har utviklet seg veldig, veldig bra, så han har et fint løp her, så han kan absolutt vinne. Vi har kommet fram til V64-5, hvor vi starter med 6 Love You Fox, som var fin sist og hadde krefter spart, sier Anders Lundstrøm Volden. Hesten trener veldig bra, at det blir mulig skoløs for første gang for Love You Fox. Spennende å se hvordan dette kan slå ut, tar altså avgjørelsen etter varming når det gjelder balansen til Love You Fox. Anders Lundstrøm Volden, han er litt optimistisk med tanke på sjansene til Love You Fox. Og så er det T-Beckis Rayman, som har vært behandlet etter den siste starten. Hesten pleier å gjøre gode innsatser når han kommer tilbake etter å ha vært behandlet. Hesten trener fint og skal absolutt være på gang. Vidar Hop, han kjørte Teddy Bear Song sist og skal også kjøre Teddy Bear Song denne gangen. Hva sier du om den siste starten her? Ja, jeg synes han gjorde en veldig fint løp og var litt grann ensom på slutten der, så, men jeg regner med at han har gått betydelig frem med løpet i kroppen, så står perfekt inne, så det skal være en bra vinnersjans. Startsiden, hvor mye kan du være med fra start?
Jo, jeg tror han er relativt hurtig fra start. Det kjennes i hvert fall sånn ut, så uten at jeg har prøvd det, så kjennes det sånn ut sist, i hvert fall fra andre rekke. Da er det bare finalen som gjenstår, og vi starter med Anthony Boko, som Per Oleg Midtfjeld kjørte tredje sist. Kjente da at det her var en hest som egentlig kunne ganske så mye. Etter det så har Anthony Boko sittet litt fast, galoppert det sist, og sier, Per Oleg Midtfjeld sier at etter en slik kastrasjon så kan det være slik at hester må gå seg litt inn. Anthony Boko skal ikke glemmes i trippelsammenhengen, syns Per Oleg Midtfjeld. Norwegian News skoles fremme som vanlig. Hesten har et fint løp nå kontra på lengre tid, syns Olav Mikkelborg. Hesten har fin form og skal regnes i hvert fall i trippelsammenhengen og også ved gardering. Boreas, det blir hele skylapper, amerikanervogn, og det skal kjøres litt denne gangen på Boreas, som har virkelig fin form. Og så er det 12 Ostagio, som denne gangen må trave med baksko, noe som ikke er noen fordel, men sporet er leit, hesten har fin form, men Christian Malmin har ikke de store seiersambisjonene fra spor 12. Vidar Hop avslutter med å uttale seg om favoritten Dacke Hålerydd. Hvor imponert ble du av Dacke Hålerydd i sin siste innsats som kommer ut i V64-6 denne gangen? Ja, han gjorde et strålende løp sist og gikk jo i annet spor hele veien og overtok teten inn i siste svingen og forsvant jo inn da, til en overlegen seier, så han var jo imponerende. Så det er klart, gjør han en sånn prestasjon igjen, så er det klart at han må kjempe om seieren. Bakspor og sprint, hvordan ser du på det? Nei, det var vel ikke det kanskje han ønsket, men det er klart at spor 9 er vel egentlig for så vidt, for han som ikke er sånn veldig rask ut, så kan det være greit nok liksom, så sporet synes jeg er ok. Kan han ta ned disse konkurrentene fra dødens posisjon? Ja, det ser jeg vel ikke borti for at han kan gjøre.